er klart at januar og veldig mye av revylivet foregår i Oslo, og det er klart folk utover landet har ikke så mye sjanse til å følge med på det. Og turnéene ligger også en del år tilbake i tiden, men det var Olsenbande-filmene, der Karsten da spilte den forsakte og lett bekymrede Kjell, som gjorde at han ble folkeeie da over hele landet. Da ble han virkelig kjent fra Lindesnes til Nordkapp. Det må være granaten. Hvorfor? Ja, det kom forbi en sånn svær granat. Tull! Er det blitt dårlig? Videre. Ja, vent, hør det. Omgitt av dynamitt på alle kanter, og så var det å komme seg ut, og så gikk det løftet, ikke sant? Og vi hadde en opplevelse oppe i Sørkedalen som var... Ja, jeg lo i flere timer etterpå, jeg. Og da satt vi inne i noen svære kloakrør som var bygd opp oppe, da. Det skulle være under kloaken, under bakken, men det var lagt opp sånn. Og så var Vesenlund og Harald Heidsten lenger oppe i Sørkedalen, og de skulle sprenge en gammel dass. Og da gikk Harald inn i den dassen, og så låste de kameraet, som det heter, og så gikk han ut, og så skulle de sprenge. Og så er det en prosedyr, kamera, kamera går, lyd går, klapper, vær så god. Men han var så nervøs, han som skulle sprenge. Så med det samme de skrek kamera, så gikk hele dassen i lufta. Og det var bare fliser, og så måtte de jo til Oslo da, og få tak i nye materialer for å bygge en ny dass. Og da passerte vi oss. Som holdt på, også med sprengning, satt inne i disse røra med dynamitt på alle kanter. Og de fortalte historien og syntes det var ledelig moro. Og da sa Karsten, kan jeg få snakke med han som skal sprenge oss? Jo, da kom en mann ned fra skauen, og Karsten sa, jeg vil bare si en ting. Det er de som skal, ikke sant? Jo. Ja. Vil de være oppmerksom på en ting? At samme hva som blir sagt, ropt eller skreket, så bare være oppmerksom på en ting, og det er at de må vente til de ser jeg har kommet ut. Jeg er nemlig siste mann, for hvis de gjør sånn før jeg er ute, så kan det ikke bli noe omtak. Takk skal de ha. Så det er kanskje det var like rolig han i enhver situasjon. Så, nei, jeg beundret han i mange, mange år for hans sant, ro. Ja, når man ser på Olsenbanden, så er vel rollefiguren Kjell det som... Kanskje det norske folk, veldig mange av dem i hvert fall, vil huske Karsten Byring for, men